Den 15. desember 2022 går en dame I svart dommekappe fram foran en rettssal I Oslo. Borgarting lagmannsrett skal I dag avsi dom I sak med den offentlige påtalemyndighet mot Viggo Kristiansen. For tredje gang skal det legges fram en dom for en av de verste forbrytelsene vi har sett I Norge. Men denne gangen skal en av de som ble dømt frikjennes. Etter dette frifinnes Viggo Kristiansen for forholdene I tiltalebeslutningen post 1-3, Baneheia-saken. Hvordan endte vi opp her? Og hva skjer fremover med Viggo Kristiansen og Jan Helge Andersen nå? Konsekvensen av alt som har gått galt I Baneheia-saken at vi står med et uoppklart drap. Det kan vi ikke leve med. Hør Jar gransker Baneheia med Bjørn Olav Jar I Svarttrost-dokumentaren.